Han bare drar den i siden. Ah! Roller du datt ned? Oi, nei, jeg datt ned uten hesten min. Shit, jeg overlevde, hva så? Nei. Jeg overlevde. Call it how it is. Hendrix. I promise you, swear, swear. Velkommen igjen, ja. Jeg prøver. Så Eva, hvordan hørte du om SSO? Jeg hørte den fra mitt søskenbarn. Ja, og når hørte du om dette? Når startet du dette spillet? Sånn i 2014. Ja. Jeg tror bare den tidligste fra 2014 er sånn. Den har sluttet nå. Ja, men jeg er fra 2012. Nei, hva søren? Jo. Du vet? Nei. Du har ikke spilt så lenge. Da er jeg fra 2011. Hvilke klubber har du vært i, nå som du er klubbløs? Jeg har vært i for eksempel Heroic Main, som var eid av my søskenbarn. Og så har jeg vært i Tempide, og så har jeg vært i Ecological Jokers. Det er sånn man sier det, ikke sant? Som man sier det. Ja, ok, fordi vi sier det. Men ok. Og så, det er vel egentlig main greier. Og så har jeg vært i Night Truckers, hvis noen har hørt om det. Det var en gammel populær klubb veldig, for lenge siden. Fra 80-tallet. Fra 80-tallet, ja. Det nettsiden er fint, så man kan ikke se på nettsiden lenger. Hvis ikke, så er det kanskje sånn. Den var sånn sandelig. Ok, hva er drømmeforteringen din? Hesten får vinger og kan fly av gårde. Til evighet og alt det der. Sammen med Buzz Lightyear. Ja, det var... Har du tenkt mye over det? Ja, jeg fantaserer om det hver dag. Gjør ikke du? I så fall så kommer du til å bli... Ok. Hva er din mening på at folk gifter seg på sosial? Det er helt greit. Det er jo liksom beste venninna di, så du må vel få lov til det. Ja. Åja, du har skjær, ikke sant? Det er... Synes du at det er et symbol? Ja, tenk så kult om folk hadde begynt å gifte seg på CSGO, liksom. Det hadde vært så kult. Men jeg kom tilbake igjen for denne fantastiske opplevelsen å være med på 4 minutter med meg. Ja. Heldig for deg, fordi jeg hadde veldig fisk. Hva synes du om racing? Det kan gå og drepe seg selv. Nei. Jo. Det kan bli racing og... Hva er favorittfestivalen din? Andalusier og Quarterest. Ok, hva er det rareste du har opplevd? At folk har større mobbitt bruker, og det var liksom en level 1 bruker, og bare «Hei, jeg er veldig bra, og sånn, vil du dutte? Jeg har lifetime, jeg fikk i dag», og sånne ting. Og så plutselig så har noen spørt om å være barnet mitt. Bare, kan jeg være datter av det? Det var litt rart, men jo, sure. Jeg er redd bare en middag, ikke så sånn. Jeg må være en svensk, da vi var på svensk server. Hva er favorittløpet ditt? Moreland løpet, fordi det er enkelt og fint og greit og kort og alt det man kan ønske seg. Det er drømmeløpet. Vakkert. Hva er favorittmesterskapet ditt? Det er for pynta det også, det er fordi det er enkelt og greit det også. Nei, det er ikke enkelt, og det er ikke greit, og jeg vil grine hver en. Har du så bra også? Oi! Det gjør det. Jeg visste at perma fant ut. Jeg faller bare ned hele tiden. Gjør du? Ja. Riff. If you jump, I jump. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. When you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.